Heisan, velkommen til min aller første værmelding på nesten 12 år. Og da er det ekstra kjekt å kunne melde klart og fint vær mange plasser. Vi begynner på Spitsbergen, og her blir det oppholdsvær og en ganske fin dag i morgen. Litt mer varierende skydekke i Finnmark og Troms. For det meste oppholdsvær, kanskje enkelte snøbyger i kystområdene. Temperaturene de synker, og det blir kaldt. Kaldt blir det også i Nordland, ellers oppholdsvær, mye sol, men litt mer skyer nord for Bodø og kanskje enkelte snøbyger i kystområdene her. Mye av det samme været får vi også i Trøndelag og Møre og Romsdal. Klart vær, kaldt vær. Mer skyer blir det nok langs kysten av Møre og Romsdal og kanskje enkelte snøbyger. Lenger sørover i Sør-Norge, oppholdsvær, sol. Kaldt vær, litt mer skyer på sørlandskysten og vestlandskysten, og på Vestlandet også enkelte snøbyger i de ytre områdene. Det blir mye av det samme været vi får fremover i langtidsperioden. Det ligger kraftige lavtrykk over Grønland og også over Østeuropa, og vi ligger på en måte litt mellom disse, og det fører med seg kald luft inn over våre områder. Og i Nordsjøen og Norskehavet så vil ustabil luft gi litt bygevær langs kysten. På fredag, flott og kaldt vær, mange plasser, kanskje litt tilskyende utover dagen i de østlige områdene i Sør-Norge. Lørdag så skyer det mer til, og det kan også komme enkelte snøbyger, i hvert fall i Trøndelag og langs kysten på Vestlandet og i Agder. Og i de samme områdene så kan det i perioder blåse kuling. Det har aldri vært så masse CO2 i atmosfæren på 15 millioner år. Les mer på storm.no. Her har du dagens vinnerbilde, og morgendagens tema er istid. Ha det fint!